en helt vanvittig situasjon. Men det spesielle, det aller mest spesielle med disse opptakene, er den tiuren til venstre her, som angriper ørnen. Kanskje først og fremst fordi den er så opphisset av tiurkampen, at den ville ha angrepet hva som helst. Men for kongeørnen er dette, uansett hvor høydramatisk det virker, ren rutine. Fotografen valgte å la være å gripe inn her. Valgte å filme.